Hei, Sadie fra Hypopressivtrening i Norge her. Vi får veldig mange spørsmål om hvordan framfall ser ut, og det er dessverre ikke så lett å finne ut av dette ved å google seg fram til det. Så tenkte jeg det var veldig fint å lage en liten video for å vise dere. Igjen, ikke ment til selvdiagnostisering, men bare som informasjon for at du selv skal kunne vite hva som skjer med kroppen din eller kjenne igjen symptomer, sånn at du kan få hjelp med det. Så dette her er en skjede, selvfølgelig en ganske sånn fin skjede som ikke har vært gjennom store traumer, men for å illustrere. Vi kan få framfall av framre skjedevegg, blæreframfall eller underlivsprolaps av blære eller cystocele, kjært barn har mange navn. Og det vil jo kunne være at man kjenner at det er noe som buler ut på framre siden, som mot klitoris eller mot urinrør. Og det vil kunne kjennes ut som noe som er litt sånn pløsete, litt sånn ballongaktig mot framre side av skjeden. Hvis det er veldig lite, så vil det kanskje bare kunne se ut som en liten ballong som man ser helt oppe, eller så kan det jo ved alvorlige tilfeller komme lengre ut og dekke hele skjedeinngangen, og til og med komme ut litt grann og gnisse mot undertøyet. Hvis du lurer på vanlige symptomer, så kan du se på min andre video om underlivsprolaps, og da dekker jeg alle symptomene som man kan få ved det. Man kan få også framfall av bakre skjedevegg, det heter rektocele, eller underlivsprolaps av bakre skjedevegg, ja. Mange forskjellige betegnelser for det. Bakre skjedevegg vil kunne være synlig mot endetarmen, så mot skjedeveggen som er mot endetarmen. Og det vil kunne bule mer ut før man har avføring. Men når man har tømt for avføring, så vil jo den skjedeveggen kanskje være litt løsere. Prøver å vise deg litt sånn ordentlig her. Og kanskje se mer ut som en sånn liten hudflikk som stikker ut. Det vil kunne se sånn ut. Hvis man har framfall av livmor, så vil man kanskje kunne kjenne livmortappen i livmoren. Det vil kjennes litt fastere ut, for det er ikke en skjedevegg, men det er selve livmoren som faller ned. Og hvis man ser det i inngangen, så vil den kanskje, i inngangen til skjeden, så vil man kanskje kunne se selve livmortappen som er litt fastere. Kjennes kanskje ut som en sånn fastere donut, er det noen som beskriver det, eller en fastere ball, eller noe som føles litt mer som gummiaktig. Det vil også kunne kjennes litt mer sånn at det er litt mer motstand og litt mer som en ball oppi skjeden. Vi kan også oppleve analprolaps, og det er når en del av endetarmen kommer ut, spesielt ved avføring. Og det vil jo være litt sånn som en del av tunnelen i endetarmen kommer ut ved avføring. Noen vil kanskje til og med også ha det på utsiden hele tiden, men stort sett så vil det kunne komme ut ved avføring og så trekke seg inn igjen, og ikke nødvendigvis være synlig ellers, men akkurat som at det følger med når man har avføring. Dette er de vanligste typene underlivsprolaps eller framfall. Man kan også få framfall av urinrør, men det henger som ofte sammen med framfall av blære, så det er ikke ofte de blir skilt fra hverandre. Og så finnes det en veldig sjelden framfall eller underlivsprolaps-type som heter enterocele, som har med tarmen å gjøre, men den kan ikke diagnostiseres uten operasjon, så det går jeg ikke gjennom nå. Så jeg håper det var veldig informativt. Igjen, ikke ment til selvdiagnostisering, og hvis du trenger hjelp, eller hvis du lurer på noe, eller hvis du har lyst til å trene opp underlivsprolaps eller framfall, for det går absolutt an, så gleder jeg meg til å høre fra deg. Thank you.